Hallo Ingrid, hvorfor kommer du ikke og filmer? Ja. Ja, men dere må komme på andre siden av glasset når vi begynner å prate. Skal vi se, Camilla, du som er best på kameraet. For du skal filme når vi begynner sendingen, Amalie. Har dere egentlig begynt, så vi sier det bare her nå? Nei, vi må jo begynne å se. Ja, ok. Er dere klare? Hallo mannen, kan du komme deg? Du mannen. Vi har ikke noen stemme. Mannen. Jeg tror han heter med Tor. Tor? Heter du Tor? Ja. Det er litt stort. Jeg vet. Hvordan kan de høre? Kan du hjelpe oss med hva vi skal prate om? Vi kan ikke sitte og diskutere kondom. Jo da, det er fett det. Ja, det er fett. Men er det noe som dere er opptatt av på skolen her? Skolebøker, pris på skolebøker. Vi betaler ikke skolebøker. Når vil gjennomføre det? Så bildet der inne. Jeg tror egentlig ikke det når vi taler det. Vi skal ha et rollespill. Vi skal bare rett og slett ha et lite rollespill, hva? Livet. Det kan være cola-automat, det kan være Livet. vasker. Vi må bare ha et tema. Hvorfor gjør vi dette? Siden vi ikke tror det. Hvorfor har vi ikke det? Siden hun er Afrika. Å ja! Å, det er bra jeg kommer på skolen i dag. Du er studentorganisasjon og mener at det er alt for dyrt. Som en klump. Når du mangler argumenter for det, hva? Ok, kan vi heller ta en Og kondom? du, Ja. Silje? Vi tar kondom. Vi tar den i stedet. Ja. Du vil ha flere kondomer, eller det var enige om? Nei, vi bytter. For hun ser sånn der ordentlig ut. Det er et rollespill. Men har dere det klart for deg, så går jeg i gang, og så bare legger dere til en debatt, og så får vi opp litt. Ok. Hæ? Så søt opp. Jeg vet, jeg så jo på den. Nei. Feil. Filmer normalt i dag. Jo, det er sånn fargeskjerm her nede også. Det er så dumt. Altså, teit at ikke det går an å spille inn det vi filmer med de kameraene. For det ble dritbra kvalitet på det. Han skal kjøpe seg kamera hjemme. Det koster bare 20 000. Ja, skal filme meg selv jeg sover. Det er Creepy. litt greier. Det er kult å gjøre. Ja, bare sånn 3-4 timer. Stille, studio. Ok, når jeg vinker med armen, så begynner du. Programlederen. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si engang. Hei, velkommen til EDHBs skoledebatt. I dag skal vi diskutere utdeling av kondomer i skolen. Og med oss har vi Ina og Silje. Ina, hva synes du om det? Jeg synes det er uhørt at vi skal dele ut kondomer. Det kunne vært forbudt uten ekstra materiale. Og du da, Silje? Jeg synes det er veldig bra at vi faktisk deler ut gratis kondomer på skolen. Hvorfor det? Billig og greit, egentlig. Det var kondomer enn det var ikke ha kondomer. Ja, hvorfor synes du det er så feil, Ina? Tenker du ikke på sikkerheten? Jo, men vi forurenser mer da, men faktisk. Men tenk om alle skulle gått ute da, så hadde alle hatt kjønnssykdommer og masse barn. Ja, da må de ha det sjekke. For barn? Det er jo ganske, ja, ok. Du får jo ganske kjønnssykdommer hvis du ikke bruker kondom sånn noen. Ja. Ja. Nei?
ha sånn her på bordene, bare sånn i kantinen, for å få sånn kondomer oppi sånn. Sånn som på helsestasjonen. Ja. Kan alle bare gå og ta og sånn. Men tror du ikke at det blir mye mer tilfeldig sex da, hvis alle hadde kunnet gå til helsestasjonen om dagen? Jo. Det er bra. Ja. Ok. Begynn å snakke om hodet. Hore? Ja, hore. Må jeg ikke sitte med meg? Her filmer vi igjen nå. Det var ille.